Jonas! Har du satt opp telt før? Hei, Maria. Nei, det er min første gang. Samme her. Jeg har bare sett videoer på YouTube. Vi har jo i det minste instruksjoner her. Bra! La oss lese sammen før vi starter. Står det noe om hvor vi bør sette opp teltet? Ja, det skal stå på flatt underlag, helst på gress. Perfekt! Vi er på en gresslette nå. Se, her er teltstengene. Vi må sette dem sammen. Jeg hjelper deg. Skal jeg holde denne enden? Ja, takk. Nå dytter jeg denne inn i hullet her. Det går. Skal vi nå legge teltduken utover bakken? Ja, det står at vi skal rulle den helt ut. Sånn, da er duken på plass. Hva står det videre? Vi skal feste hjørnene med teltpluggene. Her er posen med pluggene. Hvor mange trenger vi? Det skal være 1 i hvert hjørne. 4 i alt. Jeg skal trykke dem ned med foten. Jorda er myk. Visste du at det ofte regner mye i Norge om sommeren? Ja, det er derfor teltet må være tett mot bakken. God idé. Kanskje vi bør sjekke været for i dag? Telefonen min sier sol hele dagen. Vi er heldige. Flott! Nå kan vi bøye stengene og feste dem i duken. Pass på så de ikke spretter ut. Det er litt vanskelig. Hele teltet begynner å reise seg, ser du? Ja, dette er spennende. Snart ferdig. Vi må dra bardunene stramme, så teltet står støtt. Jeg knyter dem fast i plugene her borte. Sånn. Nå tror jeg det er ferdig satt opp. Det ser bra ut for vår første teltoppsett sammen. Jeg gleder meg til å sove i telt for aller første gang. Jeg også. Dette blir en fin natt i norsk natur. Hva skjedde egentlig, Erik? Hvorfor står vi her? Bilen stoppa plutselig. Jeg tror motoren er ødelagt. Å nei! Skjedde det langt fra byen? Ja, vi var midt på landet da motoren plutselig døde. Hadde du noen problemer før turen? Nei, bilen virka helt fin da jeg dro hjemmefra. Tenker du å ringe etter hjelp? Ja, jeg ringte Vialking, men de har lang ventetid. Det er typisk i helgene mange har problemer da. Ja, og planen min for helgen ble ødelagt. Hva skulle du egentlig gjøre i helgen? Jeg skulle besøke mamma i Lillehammer. Hun blir nok skuffa. Det var synd. Har du fortalt henne om dette? Ja, jeg ringte henne. Hun forsto, men er litt lei seg. Håper du får fiksa bilen snart? Jeg håper det også. Uten bil er det vanskelig å reise. I Norge er det ofte lange avstander på landet. Ja, det gjør alt litt mer komplisert her. Har du opplevd biltrøbbel før? Nei, det er første gang. Jeg var litt stressa. Heldigvis er vi 2 her nå. Det er mindre skummelt.
Ja, jeg glad for at du her sammen med meg. Takk, Erik. Kanskje vi kan høre på litt musikk? God idé, men batteriet bør kanskje spares. Det sant, vi trenger strøm til nødtelefonen. Vet du, Norge har mange elbiler nå. Ja, jeg så at over halvparten av nye biler elektriske. Kanskje neste gang kjøper jeg elbil? Det kan være lurt. Mindre problemer og billigere i drift. Du har rett. Men jeg håper denne bilen blir i orden igjen. La oss håpe. Kanskje hjelpen kommer snart. Jeg ser en bil i det fjerne. Kanskje det Viking? Krysse fingrene. Da blir det kanskje helg likevel. Hei, du sikker på at dette det du vil kjøpe? Hei! Ja, jeg har spart lenge for dette kjøpet. Hva har du spart i? Fortell meg. Jeg skal kjøpe en ny bærbar PC. Det stort! Hvorfor akkurat en PC? Jeg trenger den til studiene mine på universitetet. Det høres smart ut. Hva slags PC ser du etter? Jeg vil ha en lett og rask PC til programmering. Bra valg. Disse maskinene varer ofte lenge. Ja, og dette mitt første store kjøp med egne penger. Det føles spennende, men jeg litt nervøs. Forstår det godt. Store kjøp alltid spennende. Har du sammenlignet prisene før du kom hit? Ja, jeg har sjekket flere butikker i Oslo. Oslo har mange gode elektronikkbutikker. Jeg valgte denne fordi de har gode anmeldelser. Det lurt å sjekke anmeldelser først. Hva var ditt første store kjøp, Thomas? Min første store investering var en mobiltelefon. Jeg var så stolt da jeg kjøpte den selv. Hva slags mobil kjøpte du? Det var en gammel Nokia. Veldig populær før. Nå har alle smarttelefoner. Det går fort i teknologien her i Norge. Ja, de gjør det. PC-ene blir bedre og bedre. Bare husk å ta vare på kvitteringen. Godt tips. Jeg skal ta kopi av den også. Vet du om jeg får studentrabatt her? Ja, mange butikker gir rabatt til studenter. Da spør jeg kassadamen senere. Takk for rådet. Bare hyggelig. Lykke til med ditt første store kjøp. Tusen takk. Jeg gleder meg til å bruke min nye PC. Hei, Anna. Hvorfor har du alltid kontanter hjemme? Hei, Erik. Jeg liker å ha litt penger i huset. Ikke kort enklere å bruke enn kontanter? Jo, vanligvis. Men noen ganger fungerer ikke bankkortet. Noen butikker tar bare kontanter, spesielt små steder. Å ja? Jeg visste ikke det. Hvilke butikker, for eksempel? Lokalmarkedet her på lørdager tar ofte bare kontanter. Nå skjønner jeg. Er det trygt å ha penger hjemme, da?
Jeg passer godt på dem. Jeg har aldri hatt problemer. Hvor mye pleier du å ha kontant hjemme? Aldri mer enn 1000 kroner. Bare litt til nødsituasjoner. Hva slags nødsituasjoner mener du? Hvis nettet går ned, eller strømmen går, kan jeg fortsatt handle? Husker du da det var strømbrudd i Oslo i fjor? Ja, da var det flere timer. Du har rett. Da kunne jeg kjøpe mat med kontanter, mens andre vente. Det var smart av deg. Jeg tenkte aldri på det. Bankene i Norge anbefaler faktisk litt kontanter hjemme. Virkelig? Det er interessant. Jeg trodde alt var digitalt nå. Norge er digitalt, men litt kontanter gir trygghet. Og så er det greit for barna å lære om penger. Sant. Barn forstår ikke alltid digitale penger. Ja, Lise fikk egen lommebok og kontanter til bursdagen sin. Det er en god idé, Anna. Kanskje jeg bør gjøre det samme? Det er også hyggelig å kunne gi tips eller smågaver. Bruker du kontanter til det ofte? Noen ganger, spesielt når jeg kjøper blomster på torget. Jeg liker å kjøpe jordbær på torget om sommeren. Da er det lurt å ha noen mynter i lommeboken. Jeg skal begynne å ha litt penger hjemme, jeg også. Så bra. Det føles trygt og praktisk. Skal jeg vise deg hvor jeg gjemmer dem? Ja, gjerne. Kanskje jeg kan lære et triks eller to? Så hvordan valgte du navnet til barnet ditt? Jeg brukte lang tid på å bestemme meg. Var det vanskelig å velge? Ja, det finnes så mange fine navn. Jeg skrev en liste i denne notatboken. Kan jeg se listen? Selvfølgelig. Her er noen av navnene jeg vurderte. Jeg liker navnet Emil. Jeg likte det også, men jeg ville ha noe kortere. Hva slags navn ønsket du? Jeg ville ha et enkelt og tradisjonelt navn. Valgte du et norsk navn? Ja, jeg syns norske navn er fine. Til slutt valgte jeg Anna. Anna er et veldig vakkert navn. Takk. Det betyr nåde på hebraisk. Visste jeg ikke. Det er interessant. Mange norske navn har gammel opprinnelse. Brukte du familiehistorie for å velge? Ja, bestemor het også Anna. Så hyggelig. Det er en fin tradisjon. Jeg ønsket at navnet skulle ha mening. Forstår jeg godt. Hvilke andre navn vurderte du? Jeg vurderte også Ingrid og Nora. Nora er populært i Norge nå. Ja, jeg leste det i en avis i fjor. Visste du at mange navn har navnedager i Norge? Ja. Anna har navnedag 26. juli. Det kan dere feire hvert år. Det blir hyggelig for lille Anna. Jeg
elsker å planlegge slike små tradisjoner. Det høres koselig ut. Takk for at du delte historien. Bare hyggelig. Det er en fin historie å fortelle. Jeg er sikker på at Anna vil like navnet sitt. Det håper jeg også. Tusen takk. Hei! Hva gjør du i hagen i dag, Olav? Hei, Marie. Jeg skal beskjære trærne mine. Beskjære? Hva betyr det egentlig? Det betyr å klippe greinene på treet. Å ja, hvorfor gjør man det? Det hjelper treet å vokse bedre, og det blir friskere. Så spennende. Kan du vise meg hvordan? Selvfølgelig. Vil du prøve å holde beskjæringssaksen? Ja, gjerne. Den ser litt tung ut. Den er ikke så tung. Bare prøv. Ok. Hvilke greiner bør jeg klippe først? Start med de små, tørre greinene her. Som denne grenen der? Ja, akkurat. Klippt nær stammen. Sann? Jeg tror jeg klarte det. Veldig bra. Du har talent for dette, Marie. Takk. Hvor mange ganger gjør du dette i året? Vanligvis beskjærer jeg 2 ganger, om våren og høsten. Er det vanlig i Norge å ha hage slik? Ja, veldig vanlig. Mange nordmenn liker hagearbeid. Det minner meg om barndommen min i Oslo. Har du også hatt trær i hagen før? Nei, bare blomster. Trær er noe nytt for meg. Trær kan leve veldig lenge. Noen er over 100 år. Oi, det visste jeg ikke. Det er imponerende. Ja, gamle epletrær er vanlig i norske hager. Jeg liker epler. Kan man få bedre frukt etter beskjæring? Ja, faktisk. Fruktene blir ofte større og søtere. Kult. Kanskje jeg burde plante mitt eget tre en dag? Det syns jeg du bør. Jeg kan hjelpe deg med å starte. Takk, Olav. Det var hyggelig å lære noe nytt i dag. Bare hyggelig, Marie. Det er koselig med hage. Jeg er glad for å ha deg som nabo. Takk, det samme. Skal vi ta en kopp kaffe etterpå? Hei, Ingrid. Hvorfor liker du å dra til innsjøen på ferie? Hei, Erik. Jeg liker innsjøen mer enn havet. Virkelig? Hvorfor det? Havet er jo så stort og fint. Ja, men ved innsjøen er det roligere. Hva mener du med roligere? Det er færre folk her enn på stranda ved havet. Jeg kan slappe av uten mye støy. Det er sant. Det er veldig stille her nå. Jeg liker å høre fuglene og vinden i trærne. Ja, det er en hyggelig lyd. Men liker du ikke å bade i saltvann? Jeg foretrekker ferskvann. Det er bedre for huden. Det har jeg ikke tenkt på før. Dessuten får jeg alltid sand overalt på stranda. Her ved innsøen er det gress og steiner.
Jeg ser det. Det er mer behagelig å sitte på gresset. Ja, og jeg kan lese bok eller ha piknik uten problemer. Barndommen min var alltid ved sjøen. Vi dro ofte til Sørlandet om sommeren. Jeg har vært i Arendal. Det var fint, men travelt. Ved innsjøen føler jeg meg nærmere naturen. Du har nok rett. Utsikten her er fantastisk. Vannet er klart. Kan vi bade her? Ja, mange bader i innsjøen. Vannet er ofte varmere enn havet. Og det er ingen store bølger. Det liker jeg. Jeg er ikke så glad i bølger. Jeg hørte at ferskvannslaks bor i innsjøer. Ja, i Norge har vi mange lakseelver og innsjøer. Jeg fisket laks med pappa da jeg var liten. Det høres koselig ut. Jeg har bare fisket i sjøen. Kanskje vi kan prøve å fiske her en dag? Gjerne. Kanskje jeg blir like glad i innsjøen som deg. Hei, Ingrid. Det er lenge siden vi var her sist. Hei, Erik. Ja, nesten 10 år, tror jeg. Ser du trehytta vår? Den ser litt gammel ut nå. Den gjør det, men jeg elsker den fortsatt. Husker du da vi bygde den, sammen med pappaen din? Ja, vi brukte hele sommeren på det. Vi lagde hemmelige koder, så bare vi kunne komme inn. Jeg var så stolt av den. Vi kalte den Vår Borg. Her spiste vi mange matpakker, og fortalte historier. Og vi drakk solbærsaft hver eneste dag. Det var så stille her inne i skogen. Jeg likte lukten av trærne og mose på bakken. Har du lest om norske troll i eventyrene? De sier troll bor i skogen, som her. Ja, og jeg var litt redd for troll om natten. Nå synes jeg bare det er koselig. Se, noen av plankene er litt løse. Vi burde fikse den en dag, med nye spiker. Husker du lyden av fuglene om morgenen? Ja, særlig svarttrosten. Den sang så fint. Vi prøvde å lære fuglene å si navnet vårt. Ja, det gikk ikke så bra. Men det var gøy. Vi pleide å ha små fester her, med brus og kjeks. Og vi lagde små flagg på 17. mai. I Norge feirer vi nasjonaldagen med barnetog og flagg. Det er min favorittdag i året. Vet du, trehytta minner meg om hvor trygg jeg var. Det gjør meg også glad. Barndommen var enkel her. Skulle ønske vi kunne være barn litt lenger. Men vi kan alltid besøke hytta igjen. Ja, vi må huske å komme hit oftere. Vi lager nye minner her, også som voksne. Takk for invitasjonen, Priya. Dette ser spennende ut. Så hyggelig at du ville komme, Erik. Er du sulten? Veldig. Jeg har aldri smakt indisk mat før. Du kommer til å like det. Jeg har laget kyllingcurry. Det lukter kjempegodt.
Hva er det den røde sausen der? Det er tikka masala. Den er litt sterk, men veldig god. Jeg er litt redd for sterk mat. Er alt veldig sterkt? Nei da, jeg har laget mild versjon for deg. Flott. Hva slags brød er dette? Det heter naan. Vi bruker det til å spise med. Kan jeg bruke hendene, eller bør jeg bruke bestikk? Det er vanlig å bruke hendene, hvis du vil prøve. Kult. Jeg prøver. Det er mykere enn jeg trodde. Ja, naanen er alltid fersk og myk. Namaste betyr hei på hindi. Namaste, Priya. Hva er i chutneyen her? Det er koriander, mynte og litt chili. Vil du smake? Bare litt. Jeg liker å prøve nye ting. Så bra! I India spiser vi ofte sammen med familien. Det er koselig. Hva slags ris er dette? Den heter basmati. Den er lang og luftig. Smaken er annerledes enn vanlig ris hjemme. Indisk ris har mye aroma. Det brukes ofte krydder. Hva heter denne grønne retten? Det er pallak paneer, spinat og indisk ost. Veldig spennende smaker her. Bruker du mye krydder? Ja, indisk mat har ofte mange krydder sammen. Så gøy! Er det vanlig å spise dessert etterpå? Ja, mange liker søte desserter etter middag. Hva har du laget i dag? Jeg har laget mango lassi. Det er en yoghurtdrikk. Det passer perfekt. Jeg har hatt en flott kveld, Priya. Så hyggelig å høre, Rik. Du er alltid velkommen her. Hei, Marit. Har du valgt barnehage for sønnen din da? Hei, Ola. Ja, vi har bestemt oss denne uka. Så spennende. Hva var viktig for dere? Trygghet var viktigst. At ansatte er hyggelige og snille. Og så ville vi ha kortvei hjemmefra. Det er lurt, særlig når vinteren kommer. Ja, det blir mange turer i regn og snø i Bergen. Hvordan fant du denne barnehagen? Vi fikk anbefaling fra naboen vår, Kari. Er sønnen hennes også der? Ja, og hun er veldig fornøyd. Har du besøkt barnehagen? Ja, jeg var på omvisning i forrige uke. Barna lekte ute da jeg kom. Fin lekeplass. Har de mange aktiviteter for barna? Ja, det er musikk, forming og turer i skogen. Det høres flott ut. Liker sønnen din å være ute? Ja, han elsker å klatre og løpe. Hvordan er maten i barnehagen? De lager varm lunsj 2 ganger i uka. Resten av dagene tar barna med matpakke. Det er vanlig i Norge, tror jeg. Ja, nesten alle barnehager gjør det slik her. Men det er alltid frukt
til ettermiddagsmat. Godt med frukt. Var det lett å få plass der? Vi var heldige. Det er mange som søker. Hvor langt er det hjemmefra? Bare 10 minutter å gå. Det er perfekt. Går dere forbi parken? Ja, og det gir en fin start på dagen. Skal han starte snart? Ja, han begynner den første mandagen i august. Gratulerer, Marit. Det blir nok veldig fint. Tusen takk, Ola. Jeg er både spent og litt nervøs.